er ti knop, vind, knappe 5 sekundmeter, og vi er omtrent helt alene på stranda i Tarifa. Fantastisk vær i dag, kjempedeilig og varmt. Men mest alene, det noen foiler borti der. Vi skal prøve den 17 meteren, se om det funker her i så lite vind, og hvis du gjør det, så har det vært et veldig godt kjøp, så jeg gleder meg til å prøve. Etter hvert som jeg kommer litt lenger ut, er det ganske bra. Så vi må prøve.